Jeg heter da Maria Fongen, og også da med i Katekedisk senter. Og det jeg jo først og fremst vil si, det jo at nå Gukat her. Og skal vi se. Jeg må bare se om jeg får denne her til å gå. Den blå. Den tykk. Den spennende. Og hva Dukat? Det en forenklet fremstilling av kirkens sosiallære. Ment spesielt for ungdom, og oppsummert akkurat som de fleste andre Dukat-bøkene i spørsmål og svar. For det ved å spørre at vi lærer noe. Og en ting hva vi katolikker tror på, og det gir jo de gule Dukat-bøkene å svare på. Men hva inviterer troen oss til å gjøre som medmennesker og samfunnsborgere? Og det har Dukat en hel haug med gode svar på. Og her i dag så skal jeg gi dere en veldig rask presentasjon av hensikten med Dukat, hva den inneholder, og noen små forslag til hvordan den kan brukes. Pave Frans har skrevet forordet til Dukat, og han sier der at han ønsker å gi de unge Dukat slik at de kan forandre verden med utgangspunkt i evangeliets kraft. Det en ganske sterk måte å si det på. Paven sier sånn: Dukat blir som en bruksanvisning som hjelper oss til først å forandre oss selv med evangeliet, deretter våre nærmeste omgivelser, og til slutt hele verden. Og så siterer han Jesus selv, som sier: «Det dere gjorde mot en av disse mine minste søsken, har dere gjort mot meg.» Matteus evangeliet 25, kapittel 5, 25, vers 40. Og paven fortsetter: «Denne setningen har rystet og omvendt mange som ble helgener. For eksempel Frans av Assisi, mor Teresa og Charles de Foucault.» Og så understreker pave Frans: «Det hjertets omvendelse alene som kan gjøre denne verden, som full av terror og vold, mer menneskelig. Og når dere har forstått dette dypt nok, kan dere som engasjerte kristne endre verden.» Hvem så Dukat primært ment for? Det står ingen andre målgruppekriterier enn ungdom i boken. Og noen temaer kan allerede passe inn i konfirmasjonsforberedelsen, slik som det kristne synet på menneske, miljøvern og menneskerettigheter. Det enkle og forståelige temaer for konfirmanter. Men Dukat tar også opp ganske tunge sosialøkonomiske temaer, som kan passe best for unge i videregående skole eller unge voksne grupper i menighetene. Og det heller ingenting i veien for at vi voksne kan ta oss tid til å bli kjent med Dukat. Det utrolig mye nyttig å vite om kirkens innstilling til arbeidslivsordningene, økonomiske systemer og omsorg for skaperverket. Så vi kan hente mange gode tips der. Og så en liten kort view inn i hva som med i Dukat. Dukat delt inn i 12 kapitler, og dette de to første, som dere ser oppe på bildet. Kapittel 1, Guds store plan kjærlighet, den gir oss et raskt riss av frelseshistorien, og hvordan vi kalt til å være med på å bygge Guds rike. Og i kapittel 2 forklares viktigheten av å forstå fellesskapets solidaritet med enkeltmennesker, og den enkeltes ansvar for å bidra til fellesskapets beste. I kapittel 3 får vi en inngående forklaring av hvorfor mennesker personer med en uendelig verdi, gitt vår billedlikhet med Gud, Kristi korsover for oss, og dermed vårt likeverd som mennesker. Og i veldig klare ordelag tar Dukat opp temaer som diskriminering, frihet og menneskerettigheter. I kapittel 4 blir de fire hovedprinsippene i kirkens sosiallære forklart og begrunnet. Det det felles beste, menneske som person, solidaritet og subsidiaritet.
Og I kapittel 5 får vi en grundig gjennomgang av familien og familiens enestående stilling og funksjon I samfunnet. Kapittel 6 og 7 de tar for seg arbeidslivet, økonomien, blant annet arbeidets verdighet, arbeidstakeres rettigheter, samt viktigheten av etikk og gjennomsiktighet I nærings- og finanslivet. Høyaktuelt, så mye korrupsjon som vi ser rundt I verden, så har vi godt av å vite hvordan det bør være I stedet. Kapittel 8 tar for seg politisk engasjement, lov og rett og religionens plass I samfunnet, mens kapittel 9 ser på vårt globale samfunnsansvar, spesielt den omsorgen kirken skylder verdens fattige, og som kirken ønsker å gi verdens fattige. I kapittel 10 så det et høyaktuelt tema, omsorg for naturmiljøet, og I kapittel 11 det fredsskapende arbeid I en verden som preget av vold og krig, som tema. Vi Guds medarbeidere, vi forvaltere av skaperverket, men vi sliter jo veldig med å finne kloke løsninger på omsorgen for miljø og konflikten I verden. Og her kommer Duket med veldig mange konkrete og gode forslag til hva vi kan gjøre. Og helt til slutt, siste kapittel, så påpeker det hvordan vi kristne kan gi et dypere og mer omfattende svar på de sosiale behovene I samfunnet ved å engasjere oss personlig, I menigheter, organisasjoner eller politikk. Og at det bedre enn hva rene velferdstjenester I stand til å gi av sosial omsorg. Duket inneholder totalt 328 spørsmål og like mange svar. Og en del av dem de ment å opplyse troen, slik som spørsmålet «Hvordan åpenbarte Gud seg for menneskeheten før Jesus kom?» Og andre gir rom for refleksjon, sånn som «Hvilket ansvar har jeg når jeg bruker sosiale medier?» Det kan jo danne utgangspunkt for en spennende samtale. Og andre igjen ment å gi kunnskap. Hva har demokrati å takke de gamle grekerne for? Og noen ment å utfordre oss. Hva skal jeg gjøre med andre menneskers fattigdom? Det med andre ord nok av spørsmål å ta av for å få I gang en spennende samtale og utfordre oss til handling. Og så det en del ekstra stoff I Duket. Den har noen underkapitler som kalt fra sidelinjen, og der blir enkelte aktuelle temaer litt grunnere behandlet. Kapittel 2 den har et underkapittel om internett og sosiale medier, mens kapittel 3 har rett om bioetiske spørsmål som abort, utvelgelse av embryoer på genetisk grunnlag, assistert selvmord. Kapittel 9 har et ekstra avsnitt om fattigdomsbegrepet og ett om globale fellesgoder, og kapittel 11 påpeker hvordan forskning kan misbrukes. Så det litt sånne spennende omveier I landskapet her som kan brukes til ekstra diskusjoner. Og den andre typen ekstra materiale, det utdrag som direkte hentet fra kirkens sosiallæredokumenter, altså fra de pavelige rundskrivene, fra det annet Vatikankonsil. Og her finner vi avsnitt fra den aller første sosialencyklikan, Pavel Leo den 13. Rerum Novarum, Johannes 23. Parchimenteris, altså fred på jorden. Og så har vi Paul den 6. Populorum progressio, altså folkenes fremskritt. Johannes Paul II's markering av Leo den 13.s rerum novarum, som heter Centesimus Annus, og tar et skikkelig oppgjør med hvordan arbeidslivsordningen I verden. Og så har du Benedikt 16.s Caritas in Veritate, veldig aktuell, og Pave Frans sine to Laudato Si og Evangelii Gaudium blir veldig hyppig sitert også I Duket. Og jeg må si, jeg vil trekke frem som eksempel et fra Pave Leo den 13.s aller første da, sosialencyklika. Et sitat som sier som så, «Alle naturens goder og alle guddommelige nådegaver tilhører I fellesskap og uten forskjellsbehandling hele menneskeslekten. Og ingen bortsett fra de uverdige,
mister arveretten til de himmelske goder. Og så siterer han Paulus brev til romerne. Men er vi barn, er vi også arvinger. Vi er Guds arvinger og Kristi medarvinger. Så han hadde god peiling, gode Leo den 13. Dukats bruksområde, litt om det. Det kan nesten brukes I enhver sammenheng der unge katolikker møtes. Jeg kommer bare med tre bittesmå forslag. I konfirmantforberedelsen, velg ut tema-relevante spørsmål som kan hjelpe dere med å få litt liv I diskusjonen I klassen. Eller litt refleksjon blant konfirmantene om litt dypere spørsmål. I ungdomslagene går det an å arrangere temakvelder som kan munne ut I litt praktisk engasjement for andre. Og I menighetene går det an å bruke Dukat som utgangspunkt for en temadag som har som mål å bevisstgjøre de troende I menigheten om hva de kan gjøre for å fremme rettferdighet og solidaritet I sine egne miljøer. Og så har vi margene da. Margene også fulle av spennende stoff. Så den boken tjåka full. Den tett pakket med materiale. Og her finner vi relevante sitater fra Bibelen som underbygger da sosiallæren og setter den I en trossammenheng. Vi finner en rekke ordtak og sitater av kloke mennesker, både helgener og kjente samfunnsborgere. Og så det tallrike sitater av pave Frans og hans nærmeste forgjengere, altså stort sett av pave Benedikt og Johannes Perlenan. Og så blir også vanskelige begreper også forklart I margen. Og under hvert spørsmål så det også da henvisninger til kompendiet for kirkens sosiallære. I den blå ringen, så inni den blå ringen det en blå pil. Det går til kompendiet for kirkens sosiallære. I den katolske, I den grå ringen det en grå pil. De grå pilene går til den katolske kirkes katekisme, og den gule pilen går til UCAT. Og sist, men ikke minst, så alle de karakteristiske strektegningene I UCAT-serien, de med gjennom hele boken. Så for å oppsummere, med Dukat har vi fått en bok som både avslører all uretten I verden, og en håndbok som effektivt lærer unge og oss voksne sprengkraften I kirkens sosiallære, som virkelig har endringskraft. Kristus har vist oss hva nestekjærlighet I sin ytterste konsekvens, og Dukat klarer å få frem at det denne kjærligheten som må være utgangspunktet for all kristen gjerning, og som utfordrer oss til å gå ut og bygge kjærlighetens sivilisasjon ut fra Jesu Kristi evangelium. Så jeg håper at denne lille reisen inn I Dukat ble en appetittvekker. Kjøp, les og sett I gang I deres sammenhenger. Og bare for å gjenta pave Frans, det bare hjertets omvendelse som kan gjøre denne verden mer menneskelig. Og når vi har forstått dette, så kan vi som engasjerte kristne endre verden. Takk for meg.